Alle ønsker seg et grønt og glitrende tre på julaften selvfølgelig, men det er veldig mye å velge i der ute. Vi skal bli med Per ut, han vet hvordan man skal finne det helt perfekte juletreet. Det er koselig med sånn bålpanne, og i dag skal du altså få juletreskolen. Vi står her med rektor André, og hvordan går salget? Salget det begynner å ta seg veldig opp. Det er gjerne fra onsdagen av og utover, sånn som de siste 4-5 dagene før jul. Da er det en vanlig mann i gata som skal ut og handle juletre. Og et tre har vi for eksempel her, og ja. Hva slags sort er dette her? Dette er en sort som heter fjelledelgran. Det er ikke den vanlige edelgranen som folk flest tenker på. Det er en sort som, hvor du får en god del duft, men den holder veldig godt på nålene. Til motsetning for eksempel til den vanlige edelgran, den har du en svak duft, men holder forholdsvis greit på nålene den også. Så dere selger ikke en eneste vanlig gran? Vi selger ikke en eneste vanlig gran. Det er veldig mye på grunn av at vi har kunder som ønsker å ikke måtte støvsuge barnåler hele jula. Forskjellen der er også ofte når de er hogd, og grantrea de tåler veldig dårlig å bli hogd tidlig, og da drøsser de veldig fort. Og dette treet her, det er fra Danmark eller? Det er ikke fra Danmark, det er en lokal produsent som holder til i Steinsholt. Så vi reiser opp til Steinsholt i august vanligvis for å plukke ut treene selv. Det også synes vi er litt ålreit å bruke det lokale. Men de aller fleste juletrærne er fortsatt danske. De er fortsatt danske, og det som er problemet med danske trær er ofte at de blir hogget alt for tidlig. Der starter de allerede sensommer, tidlig høst, og begynner å hogge for å få nok trær. Mulig at dette her er å banne i kirka, og du som rektor i vår juletræskole, du har vel ikke plass til det hos deg, du? Nei, jeg har ikke det, men det er dessverre noen som er allergiske, og de velger ofte plast. Vi ser også det at flere og flere, i stedet for å måtte ut eller handle juletræ hvert år, velger et tre de kan ha over flere år. Og flere år må du ha det hvis du skal investere i noe sånt som dette her, for det koster litt penger. Det koster litt penger. Altså, den modellen som du ser på her, det er en modell som er voldsomt mange små greiene på, så det blir veldig tett. Der har du det typiske amerikanske treet. Dette er en norsk importert tre fra et firma som heter Roggins, og de går for å selge de beste kunstige juletreene. Ja. 3002 koster det? 3002 koster det. Ja. Ser man da på en kvalitet ned, som det mest vanlige som vi selger mest av, så ligger et sånt tre som er 2,10 høyt på 990 kroner. Det er da inklusive lys. Og så er det det med juletrær da. Det må faktisk vedlikeholdes. Det må det. Når det kommer til kunstige juletrær, så er det viktig også å tenke på at dette blir ofte stående i en kjeller, i en garasje, det som måtte være av oppbevaring. Og da samler det seg voldsomt mye støv innimellom alle disse små plastgreiene. Hva gjør du da? Putter badekar og tar dusjen, eller? Det var det en skulle hatt gjort. Ja. Nei, vi bruker faktisk en høytrykkskompressor som vi blåser juletreet rent for støv. Og da tar du det grønne også, da, sammenslengen? Nei, du gjør ikke det. Det sitter heldigvis godt nok på. Ja. Så da får vi det egentlig bare støvfritt. Jeg tenkte jeg skulle vise igjen. Tenkte du snakket om amerikansk juletre? Ja, vi har et og Koggen. Butikk-tre som er veldig flott. Du har sikkert sett den der tegnefilmen med Snipp og Snapp som løper rundt i juletreet. Og da har selvfølgelig de vært og hentet juletreet ute, men hadde vært produsert i 2012, så hadde de brukt det treet her. De hadde nok det. Ja. Det ser veldig ekte ut. Det er tett og jevnt, og det er omtrent ikke nesten til å se igjennom. Og det koster en månedslønn eller årslønn? Ja, eller? Ikke sant. Nei, de ligger på 6000 kroner, så det er forholdsvis kostbart tre. Men ser man ut dette på antall år man kan beholde det, og er man flink til å beholde det, eller vil likeholde det, så kan man jo ha dette i en årrekke. Så det er et veldig flott tre for de som har ekstra takhøyde. Vel å merke. Får vi ut i de ordentlige trærne igjen da? Ja, vi får gjøre det. Vi får ut og fryse litt. Her er en flott busk. Det her er en flott busk. Det er jo blitt mer trenden i de siste årene, at vi skal ha litt mer typisk amerikanske trær. Det skal ofte være hvitt i bånd, og det skal være tett hele veien opp. Amerikansk trend der også? Amerikansk trend der også, men det er fortsatt noen som tviholder på dette smale, slanke treet. Mm. Det blir ofte mye pynt, og det ser vi jo også at det blir mer og mer pynt med årene som går. Men du har noen sånne, regler når det gjelder oppmåling av treet? Ja. Når det kommer til trehøyde,
så ville mange tenke at høyden vil være altså toppen av treet. Det vil det ikke være når man kommer til juletrær. Da bøyer man opp det øverste greinlaget og tar høyden derfra. Det er ofte fordi man klipper av toppen for å få plass til stjerna på toppen. Hva er prisen for et sånt tre som det her? Et sånt tre som det her ligger på 449 kroner. Mm. Så. Hvem er det som handler, og når handler det egentlig? Stort sett så har det fra gammelt av vært mannfolka som kommer og handler juletrea. Og da kjøper de et alt for stort tre? Da kjøper de som regel et for stort tre, så derfor har vi også gått litt ned på størrelsen, sånn at vi vet at det passer for folk flest. Men vi ser jo nå at det er flere og flere damer også som kommer innom alene for å handle juletrea. For det er ofte de som vet hvordan de vil ha det. Ikke sant, for å forsikre seg og at det ikke går galt i år igjen. Ikke sant. Og når man først har handlet et juletre, så er det også viktig å tenke på hvordan man skal behandle det. Sånn som nå, når ikke det er så forferdelig kaldt ute, så er vi egentlig litt heldige. Er det 15 minus, så er det veldig viktig å avklimatisere det før man tar det inn i stua. Hvordan gjør man det? Setter i gangen da, eller? Da kan man gjerne sette i en kald garasje, en kjeller eller en kald gang. Det også er veldig fint, spesielt i hvert fall de siste 24 timene før den kommer inn i stua da. Det lukter veldig godt ut her. Det gjør det. Mm. Det har en god duft, og spesielt når du kommer inn, så vil du kjenne en mye større duft. Så er det også det man må huske på, er jo alltid spesielt viktig når det kommer til vanlig gran, det er også skjære treet i bånd før man setter det i foten. Det er rett og slett for at treet skal kunne suge opp nok vann. Det som også kan være en feil som mange gjør, er ofte at hvis ikke de får det til å passe i foten, så skjærer de av, eller bruker en øks og hogger av barken på stammen. Da vil ikke treet kunne få optimalt med vann, og vil drøsse mye før. Dette slipper du da med fjelledelgranen, som holder såpass godt på nålene likevel. Så det trenger ikke fullt like mye vann som for eksempel en gran. Du er også rektor i vår juletreskole. Hvor har du lært alt dette her? Vi har en gammel sjef her, Yngvar Olsen, som har drivet og solgt juletrær nå i 35 år. Og han har lært om meg til å selge juletrær og faget. Det har Da kommer vi tilbake neste år med tipsene på nytt igjen. Ja, men det er så greit. Jeg står her på samme plass igjen. Da håper vi du fikk med deg mange gode juletretips der. Vi skal videre og ha med oss både været og litt reklame, men aller først, til jeg i morgen.